Da ser vi at vi har definert SAC som er sum square error. Den linjen som passer best, det er altså den A-en som vi ønsker å finne. Vi ønsker å finne den A-en og den B-en som gjør at sum square error, altså feil, blir minst mulig. Så det skriver jeg her, oppgave. Ønsker å finne og finne A og B, altså de konstantene A og B, det er altså den karen her, og B. Slik at feilen avviker blir minst mulig, sum square error blir minst mulig. Nå skal det jo være, Andrea, det har du helt rett i. Bra, supert at dere er våken. Vi ønsker altså å finne den Arne og den Bjørnar som er slik at SSE blir minst mulig, slik at SSE blir minst mulig. Det er oppgaven. Vi ønsker å finne den Arne og den Bjørnar slik at SSE-en blir minst mulig. Her har jeg prøvd å tegne en prinsippskifte av SSE-en. SSE-en, den varierer. Feilen avviker, andre varierer, avhengig av hvilken Arne og hvilken Bjørnar vi velger. Og la oss si at SSE-en ser noe sånn ut som faktisk er en tredimensjonal kurve, og det å tegne sånne tredimensjonale plotter er ikke pensum i statistikk dessverre. Så det får dere ikke på eksamen, men likevel så er det her sunt å forstå hva som foregår behind the scenes, så følg med nå. Her ser vi at SSE-en varierer både med forskjellige A-er og med forskjellige B-er. Det er konstantene våre, for vi ønsker å finne den Arne og den Bjørnar som passer best, som gir minst SSE. Den som gir minst SSE, det er det som er nede i bunnen av fjellet. Eller bunnen av dalen. Det er den som gir minst. Så den A-en som tilsvarer her, skal vi kalle det den der, kanskje vi skal kalle den for alfa-hatt. Det er den spesielle A-en, og det er ikke hvilken som helst A. Men alfa-hatt, det er den spesielle A-en som gir minst SSE, som er i bunnen av dalen. Så ser vi her oppe. Her har vi også da en B, og vi kaller den noe helt spesielt, nemlig beta-hatt. Så den beta-hatten, det er den verdien på den. Da er vi akkurat her, som er helt nede i gropa til dalen. Det er den konstanten B som gjør at sum square error, altså avviket, blir minst mulig. Så beta-hatt er ikke hvilken som helst bjørnar. Det er den spesielle bjørnaren som gir minst avvik, altså den som passer best. Og det er akkurat det jeg skriver her. Linje passer best. Er lik. Minst mulig SSE. Nå skal jeg gjøre en prinsipp, og vi ser her at på venstre siden her så har vi en linje som passer ganske dårlig. For vi ser at SSE-en er ganske stor her hvis jeg hadde regnet ut den, men hvis vi ser her, det ser vi jo på det blotte øyet, at SSE-en avvikene her nå er mye, mye mindre. Så
Så hvis vi tar og ser på den på høyre siden, som den som passer best, da ser du at avvikene her er veldig liten, lite, veldig lite, ja, litt mer og veldig lite. Mens her er det stort, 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 ja, den var liten da, men så å si alle på venstre siden er stor. Og da ser du, her er det en vilkårlig A og en vilkårlig B, og som ikke er optimal. Så hvis vi velger feil Arne og feil Bjørnar, så får vi ikke den linja som passer best. Men den linja som faktisk passer best, da kaller vi den Arne som gjør at det passer best, den kaller vi for alfa hatt. Så vi gir den spesielle Arne som passer best et helt unikt navn, nemlig alfa hatt. Tilsvarende så har vi en Bjørnar her, men den spesielle Bjørnaren som passer best, kaller vi da beta-hatt for å gi den et eget navn, den bjørnaren som passer best. Og den, alfa-hatt og beta-hatt, er bestemt av den essens-en som er minst mulig. Og den essens-en som er minst mulig, da er du i bunnen av dalen. Og hva kan du si om stigningstallet i bunnen av dalen? Så husker det fra matta, dere får ikke spørsmål om det spesifikt på eksamen. Men dere har jo alle hatt matte med meg, har dere ikke det? I hvert fall de fleste. Ikke alle, men de fleste. Hva er det som gjør at det punktet der skilles ut fra alle andre punkter på grafen? En gang til. Laveste mulig punkt, det er helt rett. Det er laveste mulig punkt, men kan vi si det på en annen måte matematisk? Hva kan vi si om stigningstallet akkurat nede i bunnen av dalen? Det er null, ja. Så det er flatt akkurat nede i bunnen der, så er det flatt. Med andre ord, hvis de tar og deriverer SS1, og så deriverer med hensyn på Arne, så er det flatt både i Arne-retning og i Bjørnar-retning. Og hvis det er flatt i begge de to retningene, da vet vi at vi er nede i bunnen. Så hvis vi først setter at deriverer den ene av SS1 med hensyn på A lik 0 i A-retninga, og SS1 derivert med hensyn på Bjørnar er 0 i Bjørnar-retninga. Og hvis vi gjør det, og så blir det matematikk som vi hopper glatt over, og da blir det en sånn matematikk som dette her, som ikke er pensum for oss, egentlig. Vi kommer ikke til å spørre dere om sånne tekniske ting som dette der. For dette blir veldig sånn summasjonsmatematisk teknisk, og dette her er statistikkurs. Ikke et matematikkurs. Men når vi gjør det, for da har vi to bestemmelsesligninger. En ligning og to ligning. Hvis vi kaller den for ligning 1, så er den for ligning 2. Og hvor mange størrelser er det vi skal bestemme? Det er to, ja. Vi skal bestemme, ønsker å finne Arne og Bjørnar. Det er to x og y-er vi skal finne da, eller Arne og Bjørnar. Og hvor mange ligninger har vi da? Og vi har to bestemmelsesligninger. Ja, men da går jo det akkurat opp, har vi lært i matta. At vi har like mange bestemmelsesligninger, to, som vi har ukjente vi skal finne, Arne og Bjørnar, da kan det finnes en unik og eksplisitt løsning. Og når vi gjør alt det tekniske greia her, som vi hopper glatt over, da kan alle sammen slå opp på side 377, og det blir en setning, minste kvadraters reglinje. Og det er jo minste kvadraters, for det er den som gir minst SSC, og da vet vi at y-hat er lik alfa-hat pluss beta-hat gange x, hvor, og nå kommer det. Nå kommer det faktiske resultatet da. Hvor beta-hatt er gitt ved SXY delt på SX i andre.
Og alfa hat er lik y bar, som er gjennomsnittet, minus beta hat gange x bar. Hvor, som vanlig, x hat er lik gjennomsnitt. Og den formelen har jeg ikke tenkt å skrive opp, men den faktiske gjennomsnittsformelen, det er jo bare vanlig, sånn som vi kjenner fra kapittel 1. Og y hat er ikke også bare gjennomsnitt. Og så bare skriver vi opp igjen hva sxy var. Sxy, det var jo det vi har lært i kapittel 1. Nå skal jeg slå opp for dere, så dere slipper. Det vi hadde, nå ser dere at vi også greier å repetere en del, at empirisk kovarians, det er SXY, så er når vi har to stokastiske variabler, så den gitt vi det her. N minus 1, summe, I lik 1 til N, av XY minus snittet, YI minus snittet. Dette kalles minste kvadraters lineære regresjonsanalyse. Hvorfor tror dere det kalles minste kvadraters? Kvadraters. Kvadrat. Hvorfor kalles det kvadrat? Minste kvadrat. Kvadrat betyr opphøyd i andre, så feilen opphøyd i andre, og det den som gir minst feil. Minst feilmetoden kan vi faktisk skrive. Så hvis alle sammen har oppe kompendiet på side, hva var det vi ble enige om, 377 var det, så skriver vi det her på den setningen. Det er altså minst avvikmetode. Minste avviksmetode, om du vil. Det er litt mer forståelig. Minste avvik metode. Og så hvis vi kan være virkelig pedagoger, så kan vi si, ja, det er den minste kvadrater, står det. Ja, men da er det minste avvik i andre metode. Det er minste avvik i andres metode. Og da kan vi bare huske på den der dalsøkk-tegningen her nå. Selv om vi ikke blir spurt med det eksplisitt på eksamen, så er det godt å huske på, å ha et sånt mentalt bilde i hodet. Fordi at dette her er minste avviks i andre metode. Som også kalles da minste kvadraters regresjonslinje. Så hvis vi trykker på den der, så ser vi hva Wikipedia sier. Innenfor matematikken betyr lineær regresjon at man ønsker å finne den lineære funksjonen, altså rett linje. Hvis kurvegraf passer best med innsamlede data, ser dere det? Passer best. Som inneholder en eller annen statistisk feilkilde, også kalt residual. Og her står det da, sånn som vi, minste kvadraters prinsipp, har de kalt her nå. Og så ser du at her ser du at de utleder litt, og så gjør de veldig mye tekniske ting sånn som vi har gjort. Og så jeg hadde håpet at det var et fint bilde her, men det var det ikke. Men da får de samme uttrykkene som det vi har her nå. Dette var ekstremt teoretisk. Fryktelig med ligninger. Ligninger som er blandet inn i hverandre. Så la oss prøve å ta et eksempel, slik at dette blir litt mer forståelig.